Ok, her en kort liten video om hvordan man kan gjøre perspektivtegning i GeoGebra. Og vi skal se på et punktsperspektiv. Hvis du ikke er vant med GeoGebra-programmet, så er det kanskje noen få ting først du må lære deg. Det ligner ikke så veldig mye på Office-programmene, som veldig mange er vant til å bruke. Får opp et vindu som ser ut som det her når du starter programmet. Og her borte, lengst oppe på de her knappeverktøyene på toppen, så har du en firkant her med fire hoder og pil. Og den, når du velger den da, så kan du bevege arbeidsområdet rundt. Det går altså an å zoome inn og zoome ut ved å bruke rullehjulet på musa. Sånn som det her. På den måten så kan du flytte deg dit du måtte ønske i koordinatsystemet. Men man kan jo ofte bli forvirret hvis man holder på sånn, så da vil man ofte prøv å gå tilbake til der man var, og hvis du høyreklikker opp på det arbeidsområdet her, så får du opp en hurtigmeny. Der står det standardvisning, ganske langt nede, og hvis du trykker på det, så spretter GeoGebra tilbake til start, kan du si. Den andre av de her knappene som det er viktig å kjenne til, det er den knappen som har piler på seg. Det er den man bruker til å flytte på ting hvis man har dem liggende inne i tegnevinduet her. Hvis vi kan kalle det for det da, eller grafikkfeltet som det står der. Så det er nå det da. Og nå skal vi gå i gang med å prøve å tegne litt perspektivtegning her. Perspektivtegning i ett punkt. Og før vi begynner med det, så vil jeg at vi skal få vist rutenettet, altså rutene i koordinatsystemet her. Og dem kan du få frem ved å høyreklikke opp på arbeidsområdet her, og velge rutenett. Da ser du at rutenettet kommer frem med sånne stripler linjer. Det kan vi bruke til plassere ting litt nøyaktig på rett plass inn i GeoGebra. Det går også an å skjule rutenettet ved å høyreklikke og trykke på rutenett igjen. Det går an å skjule aksene, sånn. Men hvis du høyreklikker og trykker på det igjen, så kommer de tingene frem igjen. Så jeg vil at det skal se sånn her ut når vi fortsetter nå. Det første man gjør når man begynner med perspektivtegning, det er å plassere et punkt ganske høyt oppe på tegninga. Og punktene, dem finner du som knapp nummer to her fra venstre. Nytt punkt. Og det punktet vil jeg at du skal plassere ganske høyt oppe. For eksempel her. Ser du at det står A der, men ikke bry deg så mye om akkurat det. Det punktet der, det blir jo kalt for forsvinningspunktet. Så for at vi ikke skal glemme det, så kan vi jo skrive forsvinningspunkt ved siden av det. Og for å skrive i GeoGebra, så bruker du her tekstverktøyet. Det står ABC der, på en av de knappene ganske langt oppe. Eller tekst, og så trykker du en plass her. Det trenger ikke nødvendigvis å være helt inn til det punktet. Sånn. Da får du opp et vindu der du kan skrive inn tekst. Så det vi skal skrive inn der, det er forsvinningspunkt. Ok. Da ser du at du kommer opp med ganske lite skrift her. Og jeg vil at vi skal få det med litt større skrift, så hvis du høyreklikker opp på det objektet, altså teksten der, så får du også opp en hurtig meny.
Og hvis du da går på egenskaper her nede, så får du opp et vindu som du kanskje får bruk for ganske mange ganger mens du holder på med GeoGebra. Og når du får opp det her vinduet med egenskapene, så kan du endre egenskapene til en ting. For eksempel et punkt, eller en figur, eller tekst, sånn som her. Så hvis du trykker på tekst, som er den andre skillearket her i, så ser du at man kan bestemme hvordan teksten skal se ut. Hvis vi velger, her står det liten, hvis du da velger i stedet stor tekst, så får du kanskje noe som er litt for stort her oppe på forsvinningspunkt. Så vi går til middels, og så kanskje feit. Det går altså an å endre fargen på teksten. Han gjør den til blå. Sånn. Og det her holder seg. Du trenger ikke å trykke OK noen plasser inni her. Det er bare å lukke det vinduet. Og så skal vi prøve å flytte den teksten sånn at den står litt over det der punktet A. Og for å flytte ting så må du trykke på pila her. Den må være valgt, eller så kan du ikke flytte ting. Trykk du bare på teksten der, så ser du får opp en finger på en hand. Og da kan du trekke i teksten sånn at den blir flyttet opp dit. Ok, det var forsvinningspunktet. Forsvinningspunktet ligger på en linje som kalles for horisontlinja. Horisontlinja er den linja man liksom kan se frem til i terrenget, og så kan man ikke se videre ut. Så den horisontlinja, den er helt vannrett. Og for å få tegnet horisontlinja her i GeoGebra, så skal vi bruke et verktøy som heter parallell linje. Og det finner du under knapp nummer 4 her. Nå står det på normal linje, men vi skal ikke bruke normal linje, så du må trykke på den lille trekanten her. Og så velger du parallell linje. Og hva slags linje skal den horisontlinja være parallell med? Jo, den skal være parallell med x-aksen, altså den her. Så det er det første du trykker på nå, etter å ha valgt parallell linje. Trykker du på x-aksen, og når du nå begynner å røre på musa, så ser du at det er linja som følger med. Vi skal ha den linja til å gå gjennom punktet A. Men ikke trykk ved siden av A, eller en eller annen plass her. Trykk akkurat. Museknappen ned akkurat i punktet A. Da er det bare A som står der, og ikke andre punkter. For vi skal bare ha ett forsvinningspunkt i denne tegningen. Sånn. Hvis det var vanskelig, gå tilbake og se hvordan jeg gjorde det. Bare sett denne videoen på pause. Da. Ok. For å vise hvordan det her skal fungere nå, så går jeg først opp på pila der. Sånn at jeg kan velge ting. Og så trykker jeg ned museknappen i punktet A. Så prøver jeg å trekke. Ser du at punktet A blir trekt rundt, men horisontlinja følger med når jeg trekker i punktet A. Det er sånn det skal virke. Ok. Vi har jo laget et forsvinningspunkt, og vi har laget horisontlinja. Vi kan godt skrive at det vi har den linja der, den er horisontlinja. Horisontlinja. Ok. Ser du at det fortsatt lite skrift? Vi høyreklikker, og så tar vi egenskaper. Og så gjør vi den ganske lik den forrige, altså middels, feit og blå. Ok. Sånn.
Og da står det da horisontlinje her. Jeg kan flytte på den. Så. Når teksten du har skrevet her, den blir stående på den plassen den står. Men når du holder på inn I GeoGebra, så vil du ofte undersøke hva som skjer hvis du flytter på ting. Så hvis jeg flytter på horisontlinje her ved å trekke det punktet og så gjør sånn, så blir jo den teksten stående der den står. Og da må du, hvis du manipulerer sånn der, så må du til slutt begynne å flytte teksten til rett plass. Til slutt da. Ok, vi har tegnet et forsvinningspunkt og vi har tegnet en horisontlinje. Det vi nå skal gjøre for å fortsette med perspektivtegninga, det å tegne et rektangel som ligger her nede noen sted. Og nå, når vi fortsetter nå, så vil bare de aksene som vi har oppe her, de vil bare forstyrre oss. Så de, vi slår av visninga av de aksene. Så når jeg, hvis jeg nå velger pilen her, trykker ned inn I her, og så høyreklikker, da kan jeg ta vekk aksene. Så det vi skal gjøre nå, så det å ta vekk aksene. At vi bare har rutenettet, horisontlinje og forsvinningspunkt. Så skal vi begynne å tegne det rektanglet. Det klart du kunne tegne det med den her, men jeg vil ikke at du skal gjøre det, på grunn av at vi skal ha et rektangel som, som forblir et rektangel. Det som skjer hvis du bruker den her, det at, la oss si at jeg tegner et rektangel her. Sånn. Sånn og sånn. Så det greit, det jo et rektangel. Jeg kan flytte på det. Hvis jeg trykker på den der pilen der, og så bare trykker ned inn I rektanglet, så kan jeg flytte på rektanglet mitt. Men hva skjer hvis jeg kommer bort I et av punktene her? Jo, der ser du. Nå ikke noe rektangel nå lenger. Da det forandret til en annen firkant som ikke et rektangel. Så det ikke sånn jeg vil at du skal lage det rektanglet du skal bruke når du holder på med denne perspektivtegningen. Vi skal gjøre det på en mye vanskeligere måte, så du må følge med, for vi må ta det trinn for trinn. Så det første jeg gjør nå, det å slette denne firkanten som på en måte ikke ble rett. Rediger, slett. Der den bort. Og det du så at jeg gjorde der, jeg kan vise det på nytt. At her ligger firkanten, så trykker jeg på pilen. Så trykker jeg ned pilen utenfor området her. Og så lager jeg meg en liten firkant. Og når jeg slipper musknappen her, så den firkanten markert. Alle punktene, området og linjene markert. Så går jeg på rediger slett for å få den bort. Hvis det mange ting du skal vekk kjapt, så det der måten å gjøre det på. Unnskyld. Men vi skal nå fortsette med å tegne det rektanglet som jeg har snakket om nå veldig lenge. Vi starter med å lage et punkt. Et nytt punkt. Og det plasserer jeg bare her. Og det punktet det kan man nu flytte på akkurat hvor man vil. Så hvis jeg trykker på pilen her, så kan jeg da flytte det punktet akkurat dit jeg vil. Men vi lar det stå der. Så skal vi lage en linje som går parallelt med horisontlinja. Altså på en måte toppen av rektanglet. Og den linja, den måten å lage den linja på, det har vi jo gjort før, så hvis du går på verktøy nummer 4 fra venstre her oppe, og velger parallell linje, så du klar. Og hvilken linje denne linjen skal være parallell med? Jo, det er jo horisontlinja. Så jeg trykker først på horisontlinja, så ser du at jeg får opp det her parallelle linja, plasserer den akkurat I B. Sånn. Nå kan jeg lage meg et punkt her borte, ta punkt igjen. Punkt der borte, som er det andre punktet på rektanglet mitt.
Her er det to hjørner, B og C. Så for å fortsette nå, så må jeg lage meg normal linje til B eller C, sånn at jeg får 90 graders vinkler på de to hjørnene der. Så vi kan ikke lenger bruke parallelllinje. Vi må jo velge normal linje. Da trykker vi på det. Og den linja vi skal lage nå, den er normal til denne linja. Ser du får opp der normal linje, og plasserer den akkurat i C. Så fortsatt har normal linje oppe. Så skal vi lage en normal linje til denne linja i punktet B. Så. Hvis jeg nå trykker på et av de punktene B eller C, B, så flytter jeg denne linja pluss punktet B, og punktet C følger med punktet B. Hvis jeg trekker i punktet C, ser du at jeg kan ikke trekke den horisontale linja, vandrette linja, opp og ned. Jeg kan bare forandre hvor punktet C skal ligge på den linja. Altså avstanden fra B til C. Ok. Så skal vi lage et nytt punkt som ligger under B her, som markerer det tredje hjørnet. Og da tar jeg bare frem punktverktøyet, og så trykker jeg en eller annen plass på den linja her. Sånn. Hvis jeg nå trykker der og på punktet D, så ser du at jeg kan bevege det punktet opp og ned langs denne linja, men jeg kan ikke trekke det bort fra den linja. Ok. Skal vi lage en parallell linje, en linje som, eller vi kan også lage en normal linje, det er akkurat det samme, men vi skal få en linje som går gjennom D, og er normalt til denne linja, og som går bortover og lager seg et punkt der borte. Så jeg velger bare fortsatt normal linje. Det går an å bruke parallell linje, og så bruker den der som utgangspunkt, men nå bruker jeg normal linje. Normal linje, den skal være normal til den her, og den skal være det punktet der. Da ser du at da har vi på en måte rektanglet her i midten, men vi mangler det siste punktet. Og det siste punktet, det skal vi finne ved å ta skjæringspunktet mellom de her to linjene, den og den. For å finne skjæringspunktet, så det punktet der de to linjene der krysses, så går man opp på knapp nummer to her oppe, og så velger man den lille trekanten her, for det her har med punktet å gjøre. Så går du ned til skjæring mellom to objekt. Det står her. Det ser ut som en liten bue som er spent, pil og bue. Trykk på den. Og hvilke to objekter er det vi skal finne skjæring mellom? Altså skjæringspunktet. Vi skal finne skjæringspunktet mellom den linja og den linja. Så jeg peker først på den ene og så på den andre linja. Da finner jeg skjæringspunktet punktet 1. Ok, det var ganske mye. Kanskje må du gå tilbake og se på ting. Da er det jo bare å pause videoen, og så rulle tilbake. Og så prøv å finne ut hvor du hoppet av. Og prøv å koble deg på det jeg gjør der. Men det du skal kunne gjøre nå når du har fått det her, den saken her med det rektanglet i midten, det er at du skal kunne flytte på punktet her, og da flytter du hele figuren. Ser du? Du skal kunne flytte på punktet C, og da bestemmer du bredden til rektanglet. Du skal kunne flytte på punktet D, og det kan du bruke til å bestemme høyden i rektanglet. Så hvis du har kommet så langt, så er du kommet godt i gang. Ok. Det vi nå skal gjøre, det er å legge rett og slett en fylt figur oppå det vi har laget til nå.
Så nå går jeg opp på mangekantverktøyet her. Den der. Og så trykker jeg først på det første punktet. Og så når jeg begynner å trekke ut, så ser du kommer i linja. Og så trykker jeg på det andre punktet. Og så går jeg nedover her. Og nå ser du at den holder på å lage en figur som fylt. Så da trykker jeg på det tredje punktet der. Og til slutt på det fjerde punktet. Men da ser du at, oi, den vet ikke hvor jeg skal nu. Da går jeg opp dit, og da fyller jeg hele rektanglet. Da kom det opp noen bokstaver, og da slipper det verktøyet sånn at nå har jeg fått tegnet et fylt rektangel inne i, altså akkurat med hjørnet akkurat på de punktene som jeg har holdt på å jobbe med frem til her. Og det, det som har skjedd, det det at den, det fylte rektanglet som vi la opp på til slutt her, det på en måte limt fast i hjørnene i det rektanglet vi tegnet først. Så det bestemt at hjørnene i det her røde rektanglet, dem kan man ikke gjøre noe annet med enn det man gjorde med de punktene som vi startet med. Så jeg kan vise det nu. Hvis jeg nu tar og trekker den her, så flytter jeg den rundt. Hvis jeg tar og trekker i B, så er det eneste jeg kan gjøre å flytte hele figuren. Trekker i B, så ser du da, da flyttes høyden opp og ned i det fylte rektanglet også. Sammen med C bestemmer bredden i rektanglet. Så nå trenger vi på en måte ikke de hjelpelinjene som vi har på utsiden av det rektanglet lenger. Men vi skal ikke slette dem. I stedet så skal vi skjule dem. For hvis vi sletter de linjene her, så forsvinner også det rektanglet som vi har lagt opp på toppen her, altså det fylte rektanglet. Så først trykker jeg på pilen her oppe, og så høyreklikker jeg opp på denne linjen, og så ser du at det står vis objekt, noen sånne prikkgreier her, kryss det bort. Da blir den linja borte. Gjør du det samme med de andre linjene på utsiden av rektanglet. Høyreklikk, vis objekt, så skjules det. Høyreklikk, vis objekt, så skjules det. Og så skjules det. Ok. Jeg håper du fikk det til. Hvis jeg nå prøver igjen å flytte på denne figuren. Ok, det gikk fint. Trekker jeg det punktet. Ok, det gikk fint. Trekker jeg det punktet. Du ser. Det fungerer helt likadan som i sted. Så man må, man må liksom legge grunnlaget ved å plassere de der punktene riktig for å få det her rektanglet til å forbli et rektangel. Og ikke blir til en annen type firkant når vi trekker hjørnet. Ok, hva det neste punktet på programmet når man tegner i perspektiv? Først tegner man forsvinningspunktet og horisontlinja. Så tegner man ofte et rektangel. Og så må man begynne å tegne forsvinningslinjen som går fra hvert hjørne i det rektanglet og opp til forsvinningspunktet. Så det det vi skal gjøre nå. Jeg flytter den litt til siden, så det litt enklere å se ting. Og så flytter jeg også litt på forsvinningspunktet, så det hamner litt på skrå der i forhold til figuren jeg startet med. Og da tar jeg frem det verktøyet her oppe, under knapp nummer 3, som heter linjestykke mellom to punkt. Det altså den som har en prikk, og så en linje, og så en prikk til. Som ser ut som Norsland, som, ja, på en måte karikaturer av noen sånne vekter som vektløftere bruker. Så det verktøyet vi skal bruke nå. Jeg trykker denne, så ser du at det dukker opp der opp. Da trykker jeg på ett av hjørnene, så ser du at jeg får opp i linjene og begynner å trekke. Så går jeg opp til A, og så trykker jeg ned igjen. Så gjør jeg det samme fra de andre
hjørnene I rektanglet. Ok. Så nå har vi tegnet forsvinningslinjene fra hvert hjørne I rektanglet til forsvinningspunktet. Hvis jeg nå flytter på figuren, så ser du at forsvinningslinjene følger etter rektanglet og hjørnene I rektanglet. Og også hvis jeg flytter på forsvinningspunktet, så vil de forsvinningslinjene følge med. Ok. Ja, det vi skal tegne perspektiv av, det jo ikke et perspektiv av et rektangel, for det går ikke an å si at man har et perspektiv hvis man bare har et rektangel. Det vi skal tegne, det jo litt av eska. Og eska jo tredimensional, den har jo 6 sideflater. Så her har vi liksom bare fronten av den eska. Men den eska har jo en baksida, den har sider her og der. Og den har jo noe under, og den har noe over. Den har et lokk, den har en bunn. Så når vi går videre nå, så skal vi få det inn her. Og det gjør vi ved at vi tegner et rektangel som her. Det liksom et av hjørnene her, og så går du rett opp. Så kommer et hjørne til der, og så går du rett over hit. Så det et hjørne der, og rett ned dit, og så det siste hjørnet der. Så det blir på en måte et rektangel inne I og bak det rektangelet vi har nå. Men for å få det til riktig, så bør du gjøre det på den måten som jeg gjør det nå. Så vi går først opp og velger punkt på knapp nummer 2 her oppe. Altså nytt punkt. Så plasserer jeg et punkt på den linja, forsvinningslinja, som går fra D der og så opp til A. Sånn. Og det punktet der, det kan jeg nå flytte på frem og tilbake. Men det vil alltid være på den linja der. Så skal jeg lage meg en parallell til denne linja som går rett opp. Sånn at jeg vet akkurat hvor neste hjørne blir. Så jeg går opp på det her verktøy nummer 4 og velger parallell linje. Så hva slags linje skal den være parallell med? Jo, den her. Og så skal den gå gjennom det punktet der. Og den sideflata her I eska, den har jo et punkt som ligger der. Det punktet finner jeg ved å ta skjæringspunkt mellom to objekt, gå bort dit, under punkt, velg skjæring mellom to objekt. Og hvilke to objekter? Jo, men mellom den linja og den linja. Da ser du at det punktet kom opp her, punktet G. Så tar jeg da parallelllinja på nytt som skal gå tvers over herifra og dit bort. Gå parallelllinje, parallell med den. Og så går du dit. Så må vi finne skjæringspunktet mellom den linja vi laget nå, og så denne linja. Da går du på skjæringspunktet igjen, trykk på den linja, og så på den linja. Så ser du, vi har allerede fått 3 punkter, 3 hjørner til I eska. Og det siste hjørnet, det vil jo ligge her nede noen plass. Det liksom på baksida, inne, nede inn I eska der. For å finne det punktet, så kan vi ta og lage en parallell til denne linja, som går igjennom det punktet H der. Så hvis jeg nå tar en parallelllinja på nytt, parallell med den der, og gjennom punktet H, så ser du at det siste hjørnet det skal være her. Men for å finne ut akkurat hvor det siste hjørnepunktet så bruker jeg skjæring mellom to objekt på nytt. Trykk først på den linja, og så på den linja. Og da har jeg det siste hjørnet I rektanglet som skal være bak her. Så det jeg nå kan gjøre, det å
tegne en linje der. Linjestykket mellom to punkt, som går derifra og bort dit. Da ser du at det har to rektangler. Det virker nok litt uoversiktlig nå. Men vi skal tegne et rektangel med det her verktøyet, mangekant, som ligger oppå det rektanglet som er bak der. Det gjør jeg nå. Sånn, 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 og sånn. Ok. Der har du det rektanglet. Hvis jeg nå undersøker hva som skjer med eska hvis det flytter på forsvinningspunktet, så ser du at jeg har bare, kan du si, baksida i denne eska og fremsida. Men jeg må jo ha bunn og lokke, og dem skal jeg tegne nå. Jeg tar mange kant igjen. Så tegner jeg lokke ved å lage et rektangel opp på toppen her. Sånn, der var det ferdig. Så jeg nå tar og vrir på denne eska igjen for å se. Ser du at lokket er der? Men det mangler bunn, og jeg mangler de to sidekantene. Så jeg tar først og lager bunn. Nå trykk på mange kant igjen. Der, der, der og der. Tilbake dit igjen. Nå har jeg bunn, så nå mangler jeg bare sidekantene her, med sideflatene. Du ser at det er åpent der. Det liksom lyser. Ok. Da tegner jeg de to rektanglene der, og bruker mange kant. Der, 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 og der. Det var nest siste firkanten. Så kommer den siste firkanten nå da. Der, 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 og der. Og nå er eska ferdig. Nå trenger vi ikke lenger de hjelpelinjene som vi brukte til å lage den eska, eller den rektanglet bak der. Så de fire linjene her, den, eller de tre linjene der, den og den, kan nå skjules. Så jeg høyreklikker opp på dem. Husk på å velge dette verktøyet først. Pila, høyreklikk, og så vis objekt bort, samme her, og der. Da ser vi bare eska. Vi ser en masse punkter rundt omkring, men vi ser bare eska. Vi ser ikke de hjelpelinjene som vi brukte. Hvis jeg nå tar i fronten på eska her og trekker, så ser du at eska forandrer seg. Men den ser ut som den er tredimensjonal. Alle de forsvinningslinjene går mot forsvinningspunktet. Samme hvis jeg prøver å trekke den her, så vil hele eska flyttes. Ser du? Hvis jeg trekker det her, så vil bredden på eska endres. Hvis jeg trekker det der, så vil høyden på eska endres. Så nå er den sånn som den skal være. Mens hvis jeg prøver å trekke de her punktene, som er på baksiden der, så hjelper ikke det, bortsett fra det punktet. Den bestemmer hvor langt inn eska går. Ser du? Det var det punktet vi startet med, da vi tegnet baksiden i eska. Så avhengig av hvor du startet, hvis du gjorde likadan som jeg, så er det her punktet, så kan det punktet beveges. Men du ser ganske tydelig i GeoGebra hvilke av de punktene som kan trekkes i og føre til endringer. For dem er merket med en sånn lyseblå farge. Ser at det er også det punktet, det er lyseblå i fargen. Mens den som er svart, dem kan du ikke gjøre noe med. Du kan ikke endre den, den følger de andre punktene. Prøv her nær. Så da vet vi det. Men nå vil jeg at alle de her bokstavene, unntatt A da, blir borte. Så hvordan kan jeg få det til? Jo, det kan jeg få til ved å markere alt her.
så gå opp på pila der, og så lage et markeringsområde sånn. Hvis jeg nå går på rediger, nei, vis, sorry, går på rediger, så går vi på egenskaper. Her står det bare, her står det vis objekt, det jo greit. Det skal vi jo gjøre. Vi skal ikke skjule objektet, for da forsvinner hele eska, så her. Hele eska forsvant, og det ønsker vi jo ikke. Det vi ønsker er å skjule navnene. Nå står det vis navn, og da blir det enda mer forvirrende det her. Så, hvis jeg tar bort vis navn, så ser du, da har vi bare eska der. Det riktig nok noen få bokstaver igjen, men det navnet til de linjene som utgjør forsvinningslinjen. Og dem kan vi skjule etterpå. Men at alle de her bokstavnavnene til eska, de er nå borte hvis du trykker bort vis navn her. Så det vi kan gjøre da, det å skjule navnene til også de forsvinningslinjene. Nå har vi markert det området fortsatt. Jeg trykker her. Pass på at du har pila, velt pila. Så høyreklikker du på hver av linjene, og så trykker du på bortvis navn på hver av de linjene. Da ser den jo ganske ok ut. Du kan godt også skjule navnet til punktet der bak. Også linja der bak. Hvis du har lyst til det. Den siste finish på det her, det å gjøre det sånn at de forsvinningslinjene blir stripla. Altså at de ikke blir helt trukket. Jeg skal vise deg hvordan du gjør det. Høyreklikk opp på en av linjene og velg egenskap. Så får du opp det her, så går du på stil, det det tredje skillearket. Og så går du nede på linjestil her, og så velger du stripla linje. Litt vanskelig å se det her, men den er allerede blitt stripla. Og for at du skal slippe å lukke det her og åpne det hele tiden, det her vinduet her, så kan du nå trykke på neste linje. Så gjør du det samme der, velg. Det er der som linjestil. Og likadan med den tredje linja. Og den fjerde linja. Så nu lukker, trykk på den pilverktøyet. Så ser du at de linjene er blitt stripla. Det er litt mindre. Det er tydelig at her er hjelpelinjer. Sant? Mens den eska der, det var den vi var ute etter å få til å tegne. Så til slutt da kan vi skrive navnet på det her. Og da velger vi det her tekstverktøyet og skriver det her nede. Skriver eske. Ikke ekse, men eske. I et punkts perspektiv. Ok. Så ble det fryktelig litt smått igjen. Trykk på det, høyreklikk. Velg egenskaper. Gå på tekst. Og gjør den til stor. Ikke liten her, men stor. Ok. Da ser det sånn ut. Og det vi gjør til slutt i GeoGebra, som i veldig mange andre programmer som du bruker, hvis du vil ha opp den samme tingen og skal jobbe videre med den, det er jo lagre. Da vi tar fil, lagre som. Og her har jeg fryktelig mange ting liggende, men ikke bry deg om det. Bry deg bare om det som står her på filnavn. Og jeg kaller den bare for eske. Bindestrek i bindestrek. Et punkts. Perspektiv. Det er sånn at man, når man lagrer ting, så ta nå og lagre det sånn at du
kan se med en gang hva det for noe, når du leser navnet til ting. Da blir det navnet til denne tingen, det blir stående her oppe på toppen av GeoGebra. Nå kan du avslutte programmet, eller bytte til noe annet hvis du vil det. Så, det tok lang tid å få det her til. Kanskje du må prøve mange ganger før du får det til. Kanskje jeg ikke har forklart alt like bra. Det er jo ikke godt å si. Vanskelig å komme på akkurat hvordan man skal forklare ting også mens man holder på. Men uansett, takk for oppmerksomheten, og jeg håper du får til det her nå.